Yes, nej, men det förstår jag. Det är så i dessa tider. Så, men tack ska du ha, uansett, för att du vid utgångspunkt bokas oss. Så hoppar jag med. Ses snart. Ha det bra då. Synnøve Haftorsen Brakstad har tatt imot mange julebordkanselleringer det siste døgnet, etter at regjeringen i går kom med strengere tiltak for å bremse spredningen av koronaviruset. Fra i morgen av må utestedene stoppe alkoholserveringer ved midnatt, og en kan ikke slippe inn nye gjester etter klokka 22. Dette medfører at driftslederen ved Brasseri Brakstad har måttet besvare en høy med kjedelige telefoner fra folk som avbestiller julebordet. Nei, det har jo bare økt på. Det er langt over 150 avbestillinger, sant? For det er, hos oss er det mye firmaer som bestiller julebordene sine. Og med de nye restriksjonene og økende smitte, så føler ikke de at det er forsvarlig å ha julebord ute. I hvert fall mange av de, men ikke alle. Hvor tunge var den beskjeden å få i går? Nei, det er knallhardt. Vi hadde jo forventet at det kom noe, men på en måte de signalene som ble gitt, at nå må du holde deg hjemme. Men allikevel for meg har åpent. Det blir litt vanskelig for folk å forholde seg til. Når bedriftene og vanlige folk ringer til deg og sier at de må avbestille, er det sånn at de omtrent beklager seg? Eller? Ja, det er jo det. De er jo lei seg for å avbestille, for de har gledet seg til å gå ut med kolleger og venner. Og de er lei seg på våre vegne. Altså, flere av de er jo gjerne stamgjester eller firmaer som har besøkt oss før. Men det som er kjekt oppi det hele er jo at de aller fleste er med å komme tilbake og besøke dere når dette er over. Det er jo gledelikt oppi alt det. Hvor mye dårligere frykter du at julebordsesongen blir etter dette siste vedtaket? Nei, vi frykter jo at det blir halvert. Altså fortsatt så består en del bestillinger. Det er jo lov å gå ut og spise, og det er lov å gå på julebord med rette avstand og innenfor restriksjonene. Men klart de signalene som blir gitt fra statsministeren at nå skal du holde deg hjemme, og med smitteøkning, så tror jeg at vi er ikke i nærheten av det vi var i fjor. Men hvis julebordsesongen blir halvert, hvor alvorlig er det for dere i tilfelle? Det er jo klart at det er alvorlig. Vi skal ha likviditet i de dårlige månedene fra januar til mars. Og det er sesongbasert omsetning som betyr enormt mye for de månedene. Da begynner en jo også å bli litt nervøse. Lindy, dere to driver yogapraksis i sammen. Skal dere ha julebord i år til tross for alt dette koronastyret? Ja, vi hadde jo tenkt det da. Men nå må vi jo vurdere litt hva vi skal gjøre. Vi skal ha en liten lunsj med instruktørene våre nå, så får vi se hva vi finner ut av. Ja, for det blir litt ekstra å tenke på her nå, at gjestene på byen må være ute før klokka 10, og, ja, og så videre og så videre. Det er klart det er mye å sette seg inn i, men det er klart vi som driver med yoga, vi er jo hjemme til klokka 10 allikevel. Samfell Lindy. Det at dere må stoppe skjenkingen klokka 12 og ikke kan slippe inn nye gjester etter klokka 10, hvor vanskelig er det å overholde? Nei, å overholde det går greit. Men det er jo så fortvilende å se, for du taper så mye salg på det. Det å ikke ha gjester etter klokka 10, sant? Vi har jo et enormt salgsvolym fra 10 til klokka 1. Stenger klokka 12, det går helt fint. Folk ser jo at folk kommer litt tidligere ut, men det reduserer jo både kapasiteten og salget. Og det er jo et problem. Men du ser sykepleier på si, har du tross alt forståelse for alle påbudene som kommer? Ja, det er noe som myndigheten mener er best for nasjonen og for, i forhold til å unngå smittespredning, så det forstår jeg. Men er du enig jo? Jeg tenker kanskje kunne det vært gjort på en annen måte, men sånt er det, og dette må vi forholde oss til. Nå er vi oppe i andre etasjen her. Her ser det ut som du dekker til julebord, så alle avbestiller ikke. De gjør ikke det, og det er veldig kjekt. Så det ser jo at firmaene da vil komme ut, en meter avstand mellom stolene. Og de har jo jobbet mye sammen fra før, så det sa jo Erna også at det er fullt mulig, og det er lovt. Men det blir ikke så mange som du normalt skulle hatt de neste helgene? Absolutt ikke. Vi ser vi har noe hver helg. Men jeg skulle jo hatt gang i 3, hadde det vært normale tilstander. Men oppi all negativiteten om dagen, Synnøve, så må vi dra frem gladsaken nå. Fortell hva telefonen du fikk i dag morges. Nei, jeg kom jo på kontoret da, jeg er rundt sånn 8:30 om morgenen, og jeg tar alle telefoner som kommer inn til Brakstad. Så der ringer telefonen, så tenker jeg, ja, ok, kanskje en avbestilling igjen. Men det var tvert imot. Det var en eier av et lokalt firma
så vill beställa gavekort. Okej, okay, tänkte jag, det är ju fantastiskt. Det är ju en del som gör det, men för 40 000 kronor. 40 000? Jag ville köpa till alla anställda, ett stort firma, och där de kunde gå ut och kosa sig alene eller samma med partnern sen då. Så det var ju ett stort belopp och en skicklig checkemelding, och han ville bevisst stötta oss lokalt. Så handla lokalt, det är ju tingen nu. Hur deiligt var det att få en sån start på dagen efter alla avbeställningar du har fått dagen i förväg? Enormt checkt alltså. Det var liksom, yes, så får du ännu mer power och lust att gå igång. Så alltså, väldigt glädligt.